Velkommen til episode 15 av jakten på første plass. Nå skal jeg spise litt mat, så skal vi på gymmet. Jeg har en push-økt. Dette blir en bra video. Det har skjedd masse på køtten siden sist vi snakket. Så derfor må jeg vise dere en fysikk-update. Må vise dere litt fra push-økten i dag. Jeg skal fortelle dere hvordan køtten har gått, hva justeringer som har blitt gjort, hvor mye kalorier jeg spiser, hva vekt min. Jeg skal gi dere all informasjon dere trenger. Men først, mat, og så push day. Det der var helt fantastisk. 10 av 10. Mat smaker så mye bedre på køtt, og nå er den kortvarige gleden over. Må bare glede seg til kvelds, men det blir ikke før etter trening. Nå skal jeg bare lage PVO-en min, så det blir det Rush Stimfri PVO. Den har 8 gram citrullinmalat og 4 gram L-arginin, så den er veldig bra, og det er... Det er sent på kveld. Jeg kan ikke ta koffein nå. Jeg skal sove, jeg skal prestere best mulig. Jeg må sove nok, jeg er på køtt, sant? Vi skal vinne denne konkurransen, da må jeg sove, og da er det ikke bra å ta koffein sent på kveld. Så pro-tip der, skal du trene sent, Stimfri PVO. Med masse citrullinmalat, så du får god pump. Og så liker jeg å ha en proteinshake etter jeg har trent. Så den jeg bruker til havregrøten og etter trening er isolat fra Cytec med vaniljesmak. Veldig god. Da er jeg på vei til gymmet, så dere kan se så har det blitt skikkelig vinter i Bergen her. Det er masse snø, det er minusgrader, men det er egentlig sykt digg. Så lenge det ikke regner, så er jeg fornøyd. Og nå har jeg fått en helt ny rutine på ting. Tidligere i preppen så trente jeg på formiddagen, etter jeg var ferdig med coaching. Men nå så trener jeg på kveld, etter jeg har spist 3 måltider. For da merker jeg at jeg har mer energi på kvelden. Du har mer måltider, mer karbohydrat i systemet, og jeg merker at jeg klarer å prestere bedre på trening. Jeg føler meg bedre. Så jeg tror jeg er litt motsatt av folk. Folk pleier å ha, når de køtter, at de har litt mer energi på morgenen, og så nærmere kvelden blir det mindre energi for dem. Men jeg er ganske ubrukelig om morgenen, og så blir det bedre på kvelden. Så jeg har likt veldig godt å trene på ettermiddagen, sånn i 7-tiden på kvelden. Litt flere folk på gymmet, men det går fint. Men bare se her da. Se hvor nydelig det er. Det er liksom, dette er perfekt. Vær å gå til trening på. Men da, folkens, da ses vi på gymmet. Da er jeg ferdig oppvarmet, nå på 80 kilo på spyttmaskinen. Forrige uke klarte jeg 6,8. Jeg klarte nesten rep nummer 7. Så nå vil jeg ha rep nummer 7, for jeg har jo økt på alle øvelsene, hele køtten. Men inkline spyttmaskinen, den har jeg suttet litt fast på, så det er den ene øvelsen jeg ikke har klart å øke på nå på slutten. Jeg har lagt på 80 kilo, klart 7 rep, så har jeg falt ned til 6, og så har jeg klart 6,5. Nesten 7, vi ser om vi klarer 7 nå da. Så det var dritgod stemning. Jeg har suttet fast på 80 kilo en stund, så nå klarte jeg heldigvis den rep nummer 7. Jeg kan jo vise dere historikken inne i appen, så dere kan se hvordan de siste ukene har vært med skråbenk. Så dere ser her, sant? Hvor mange uker siden er det da? 1, 2, 3, 4... 5 uker siden klarte jeg 6 reps, så klarte jeg 7,5. Så klarte jeg 6,5 og mistet 1. Så klarte jeg nesten 7, og nå klarte jeg 7. Jeg mistet 1 rep, falt ned. Nå har vi bygget oss opp igjen til den siste repen, så alt over dette blir da en ny PR. Der har du den. Den sier. Det er sånn, det spørs hvor mye... Ready, give me your attention and your heart. Attention,
Du er ferdig med økten, gikk veldig bra, økte på nesten alt faktisk. Jeg økte på alle settene, det var noen set jeg klarte det samme på, men det var ikke noe, jeg misset ingen reps. Men uansett, dette er det dere har ventet på, fysik update. Veide 77,1 kilo i dag, det er new low. Men da tenker jeg bare å sitte ned kameraet her. Så skal jeg vise dere hvordan det står til med fysikken. Her har dere fysikken, veldig flat nå, det er på slutten av krutten. Ligger ganske lavt på kaloriene, men det er bare gøy å se at jeg får litt carbs i systemet. Så. Nå er jeg hjemme igjen, det er ganske sent, klokken er 9:15, så nå skal jeg lage kvelds, legge meg, men jeg skal lage proteinpannekaker, og jeg skal vise dere de, for de er sinnssykt gode. Og så kjøpte jeg noe kult til deg. Det lille søte staturet her, det koster egentlig 900 kroner. Det var på tilbud til 200 spenn på Elkjøp, det er sånn mini-tastatur. Så du ser liksom, det er ikke noen F-keys, de er her, og så har de fjernet den på siden der, så det er veldig lite. Altså, ja, det var akkurat det vi la. Jeg vil at tastaturen skal ta så lite plass som overhovedet mulig, så dette var perfekt. Men nå skal jeg merke pancakes, og så skal jeg snakke om hvordan køtten har gått og hele opplegget. Det ble ganske bra. To pannekaker. Nå skal jeg bare fikse toppingen, for det er veldig viktig på pannekaker. Nå, ja, mye bedre med litt vaniljeyoghurt og jordbær på toppen. Faktisk litt senere i dag enn planlagt, men nå tenker jeg å spise dette mens jeg ser på Attack on Titan sesong 4. Siste del av sesong 4 kommer jo ut nå snart, så jeg vil bare se alt på nytt igjen, sånn at jeg er sikker på hva som har skjedd og klarer å catche opp litt da. Så nå skal jeg kose meg med denne episoden, og så snakkes vi når jeg skal snakke om preppen. Ok, god morgen. Det er ganske kaldt nå. Begynner å være droppen til vinter ute. Nå skal jeg veie meg. Så ble jeg veldig spent. Håper jeg får ny lav innveiing i dag. Bare mitt er alt for lite til å filme når jeg veier meg. Jeg får ikke filmet vekten av hele meg, men den ligger her nede. Skal vi se. Jeg er så spent. Så se hva liten vi har blitt nå. Det er liksom... Da, til for å veie seg. Kom an. Yes! 77 blank. Det er ny lav innveiing. Fy søren. Det er god stemning. Yes. Oi, ja, nå vet jeg. Det var mye bedre lys enn på badet enn jeg trodde. Perfekt. Velkommen folkens, det er noen dager senere, og nå tenkte jeg å snakke om titel på videoen. Hva har jeg gjort for å oppnå denne fettprosenten? Jeg begynte jo cutten i desember, begynnelsen av desember, og nå er vi i mars. Så jeg har holdt på i noen uker, har gått ned 9 kilo totalt, jeg startet på 86 kilo, og nå i dag veier jeg 77 kilo blank. Så da begynner jeg egentlig bare med å forklare hele prosessen. Så. Det jeg har gjort, jeg har vært i et underskudd. Jeg har spist nok protein, jeg har trent hardt, jeg har fokusert masse på søvn. Så kaloriene jeg startet med var 3400. 200 gram protein er det jeg har lagt på hele bulken, og det jeg har lagt på hele køtten. 200 gram protein. Skrittene jeg gikk i begynnelsen var 10 000. Dette her holdt jeg hele desember. Gikk ned
en god del på 3400 kalorier. Så i januar, etter nyttårsaften, så reiste vi til Dubai. Og da reiste jeg med Markus, kameramann Sondre og Alexander fra Fit Together. Og det vi gjorde da var at da skrudde jeg ned kaloriene til 2650. Da ville vi skru opp vekten gangen litt. Og da lå jeg fortsatt på 200 gram proteiner. Og da raste jeg ned i vekt i starten, gikk ned en kilo i uken, og så stabiliserte det seg. Og så gikk jeg ned et halvt kilo i uken derfra. Så mesteparten av preppen så har jeg lagt på 2650 kalorier. Og da jeg lå på 2650 kalorier, så økte jeg skrittene til 13000. Det var ikke med vilje, jeg bare havnet på 13000 skritt i løpet av dagen. Men derfor har jeg valgt å vedlikeholde 13000 skritt resten av preppen, siden jeg har gått det hele veien. Og på 2650 kalorier så gikk jeg ned et halvt kilo i uken. Så 4 uker før konkurransen, så skrudde Markus ned kaloriene fra 2650 ned til 2200 kalorier. Og her begynte jeg, dette klarte jeg ikke å restituere like godt, så her skrudde jeg ned volumet på treningen også. Kjørte da push-pull-legs, men jeg kjørte i stedet for 3 set på de fleste øvelsene, så gikk jeg ned til 2 set på de fleste øvelsene. Bare for at jeg skulle klare å restituere, og klare å opprettholde intensiteten og pushe like hardt, og ha alle setene fra 1 til 0 reps i reserve. Og grunnen for at vi skrudde ned fra 2650 kalorier ned til 2200 var bare for å pushe de siste ukene. Så planen nå har jeg lagt på 2200 i nesten 2 uker. Nå er planen å ligge på det frem til enten 2 uker før konkurranse eller 1 uke før konkurranse, og så skal vi skru opp kaloriene. Så nå har jeg gått ned 1 kilo i uken på 2200 kalorier, så det har gått sinnssykt fort. Men dette er rett og slett bare for at vi skal rekke å spise oss inn i showet. Altså, utenfor det jeg hadde foretrukket, jeg ville heller starte cutten min på 3000 kalorier i stedet for 3004, gått litt raskere ned i vekt i starten, så kanskje lagt på 2800, så gått ned på 2600, og så holdt meg på 2600 helt inn til slutten, og så skrudd opp kaloriene. Jeg synes dette er, jeg har ikke lagt så lavt på kaloriene, så jeg gruet meg litt og synes det var litt sånn, oi, hvordan blir det å ligge så lavt på kaloriene? Men jeg stoler på Markus, jeg gjør som han sier, men dette er helt positivt, for nå har vi lært, for nå vet jeg at til neste cut, så kommer jeg til å si til Markus at, ok, jeg vil heller begynne litt lavere i starten, heller begynne på 3000 i stedet for 3004, og så heller gjøre litt mindre justering, for nå har vi begynt veldig høyt, gjort stor nedjustering, stor nedjustering, da vil jeg heller begynne litt lavere og gjøre mindre justeringer. Kanskje heller begynne litt tidligere, ha litt bedre tid enn det, for vi ble enige om vi skulle ha god tid, men jeg hadde sett for meg at det skulle være litt bedre tid enn det vi har hatt nå. Så det er egentlig det jeg tenker nå, at jeg vil ha litt bedre tid, begynt litt lavere på kaloriene, og heller gjort mindre justeringer enn disse store justeringene som jeg har hatt nå. Men det som vi har gjort har jo også funket. Jeg er nesten klar for showet nå, begynner å bli sceneklar. Jeg har blitt sterkere alle øvelsene hele veien i preppen. Hvordan jeg har klart det, det skal jeg lage en annen video på, så det kommer bare, vent på det, det blir dritbra. Men jeg har fått blitt sterkere på hele preppen og prestert bra. Jeg er selvfølgelig grisesliten nå, så enkelt og greit for å oppsummere. 3400 kalorier, 10000 skritt. 2650 kalorier, 13000 skritt. På slutten 2200 kalorier, 13000 skritt. Push-pull legs på alle kalorierangene jeg har lagt på, mens på slutten så har det vært litt lavere volum. Så egentlig alt har vært helt likt, vi har bare skrudd ned kaloriene gradvis og holdt skrittene relativt likt. Så det er det jeg har gjort for å oppnå denne fettprosenten jeg har nå, og det viktigste er consistency. Holde seg til planen, få nok søvn, spise nok protein, fortsette å trene hardt, ikke gjøre for store endringer i treningen, tren likt, tren med de samme øvelsene, men kanskje skru ned volumet litt etter hvert, så du ikke klarer å restituere like bra. Da håper jeg at dere likte denne videoen her, så må dere bare kommentere hvis det er noe mer dere vil se mer av. Så setter jeg pris på hver en av dere. Husk å like videoen, kommentere noe gøy, så snakkes vi senere.